71 grader nord i kveld. Hjelp! Hva vi skal gjøre nå? Så den som er den fjerde og siste merka er... Klar, ferdig, gå! Jeg håper at Wenche saboterer litt der, sånn at jeg går videre. Jeg tipper Anniken går i vann først. Den som bruker lengst tid på dette, blir den aller første som må reise hjem fra 71 grader nord 2009. Av 71 grader nord 2009 vinner denne bilen en Nissan X-Trail 71 grader nord edition til en verdi av 470 000 kroner. De har enda ikke bommet på et oppdrag og kan fortsatt øke premien til 500 000 kroner. I sitt forrige oppdrag syklet deltakerne over Sognefjellet som ett lag. De taklet oppgaven og fikk sine første 50 000 kroner i premiepotten. Nå har de kommet til Sogn og Fjordane og skal merke sin fjerde og siste deltaker. Velkommen til 71 grader nord. Deltakerne befinner seg nå her i vakre Skjolden, helt innerst i Sognefjorden. I kveldens program skal deltakerne gjennom flere tøffe konkurranser som krever mot, utholdenhet, styrke og kløkt. Den som er dårligst gjennom disse konkurransene blir den aller første som må reise hjem. Velkommen til Mørkeriddsdalen. Takk. Dette er stedet for deres neste utfordring. Nå tror dere sikkert dere skal få et nytt oppdrag. Det skal dere ikke. Dere vil ikke få noe nytt oppdrag før en av dere har forlatt gruppa og reist hjem. Det betyr at dere snart skal merke den fjerde og siste deltakeren. Men før det skal dere kjempe om et veldig viktig frikort. Den som vinner dette frikortet er sikra å få bli med videre på turen mot Nordkapp. Forbered dere på et frikort som kommer til å svi. Du blir livredd, ja. Du har sikkert beinet opp en annen bak. Sikkert den der. Hvis denne melkesyre er skri. Det er rett oppå, da. Når Tom sa at det kommer til å svi, så tenker jeg på at det må svi i kroppen. Noe med beina, siden vi står i denne dalen her. Noe statisk styrke greier vi skal sette i. Eller holde ut sånn, eller et eller annet. Henge et eller annet lengst mulig, sitte fast i et tre eller noe sånt. Frikortet betyr mye for meg, da. Hvis jeg får frikortet, så er jeg videre og umerka. Men det spør seg akkurat hva dette her frikortet går ut på, hva vi skal gjøre for noe. Det er veldig spennende nå, altså. Jeg har ikke peiling i hele tatt. Ja, det må være det jeg tenker på. Å, så gøy! Det blir action, og jeg gleder meg. Ja, nå regner jeg med at dere har skjønt hva som kan komme til å svi litt. På denne banen skal dere spille paintball. Og reglene er enkle. Blir du truffet, er du ute. Den som står igjen til slutt, vinner frikort. Men jeg har to frikort. Det betyr at det blir en jenteklasse og en gutteklasse. Og alle skal delta. Også de som er merka. Så Trine, Jørgen og Jan Tore, hvis en av dere vinner, annullerer jeg merkinga på den personen. Lykke til. Takk. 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 Helt. Du frykter. Det er bare å gjemme seg. Skjøt i vei. Taktikken er å skyte alle disse jentene i filler. Nei, men jeg har ikke noen taktikk. Jeg får se hvordan det er. Aldri... Det er å gjemme seg litt og løpe litt og kaste meg rundt mye. Lage mye stemning, og så forvirre de, vet du. Skyte i hytt og gevær, så de løper litt, det tror jeg er farlig også. Ja, jeg tror du... Jeg har alltid hatt lyst til å gjøre det. Få meg halvkraft, men du ikke tror det heller. Nei, jeg tror det her nakken er bedre enn det jeg har sagt før.
Har du spilt før det, ja? Ja, ja. Fader, jeg gleder meg. Jeg litt sånn smånervøs, jeg. Hjelp! Hva vi skal gjøre nå? Jeg har aldri gjort det her før. Jeg har hørt at det er veldig, veldig vondt. Men akkurat nå så kjenner jeg at adrenalinet begynner å komme. Nå er jeg skikkelig klar for å vinne frikortet. Jeg føler meg så i faresonen, så jeg må gi alt, alt, alt. Dette blir bra. Ja, det er bedre enn å drive og fly opp og ned fjelltopper, i hvert fall. Hvor skal det springes? Nei, jeg skulle spørre ferdig, ja. Sett i hånden, eller? Ikke skytte i leggene, de hånden. Alle sikter på leggene, to hånden. Det er jentene som skal konkurrere om frikortet først. Spillet starter etter at alle har funnet dekning. For hver gang noen blir truffet, stopper spillet til den som er truffet har forlatt banen. De får ikke begynne skytingen igjen før jeg har gitt signal. Er dere klare? Ja! Søk dekning! Lena er lur og utnytter muligheten til å komme seg nærmere mens Trine ser en annen vei. Klar! Ferdig! Gå! Lene gir seg straks i kast med å skyte på Trine, mens Anniken og Wenche innleder en kamp som Kristin etter hvert melder seg på. Kristin blir den første som får inn en fulltreffer, og sender Wenche ut av konkurransen. Klar! Ferdig! Lene er fortsatt innbitt på å få ut Trine, mens Anniken og Kristin lusker på hverandre. Lene får inn en fulltreffer, og Trine er ute av kampen om frikortet og mislykkes i å oppheve merkingen sin. Klar, ferdig, gå! Nå er det Anniken, Kristin og Lene som er igjen i kampen om frikortet. Lene kommer seg nærmere Kristin for å få bedre posisjon. Lene lykkes med et bakholdsangrep, og Kristin er den neste som må forlate banen. Kampen om frikortet står nå mellom Anniken og Lene. Klar, ferdig, gå! Lene får full uttelling og skyter ut Anniken som sistemann. Hun vinner dermed frikortet og er sikra mot å bli merket foran neste utvegelse. Nå er det guttas tur til å kjempe om frikortet. Jeg skal døde deg, jeg greier meg. Frikort igjen, altså. Jeg føler meg ganske utsatt i gruppa. Jeg står laglig til for ryggen. Jeg har alltid håpet å ikke være den første som skulle ryke, og har gått for frikortene. Så jeg får håpe at jeg kan greie det her en gang til. At jeg nå får sjansen til å få kvitte meg med merkinga, det betyr mye for meg. Jeg har aldri prøvd dette her før, så at jeg må se hvor gutta ligger, observere og ligge litt i dekning, og så får jeg begynne å røre på meg. Jeg er jo litt større enn de andre, vet du, så jeg er jo lettere å treffe. Ja, jeg prøvde å tjuvstarte. Jeg kommer til å gå etter Andreas, for han har vinn i alt nå, og det må vi få en slutt på. Er dere klare? Søk dekning! Klar, ferdig, gå! Jan Tore og Jørgen setter straks i gang et voldsomt angrep mot hverandre. Og Tarjei ser ut til å ha en plan om å plukke ut Andreas, som gjengjelder salvene. Jan Tore kommer helskinnet fra kampen med Jørgen, og setter en stopper for Jørgen sin mulighet til å få opphevet merkinga si. Ok, kom igjen! Tarjei fortsetter duellen med Andreas,
og Jan Tore melder seg på. Mens de andre er opptatt med å skyte på hverandre, ligger Hallgeir i skjul og lurer. Tarjei taper duellen med Andreas og må forlate banen som andre mann. Kom igjen! Skyt! Kampen står nå mellom Jan Tore, Andreas og Hallgeir. Hallgeir ser fremdeles ikke ut til å rikke på seg. Få litt aksjon da, gutta! Dette er jo damepaintball! Jan Tore lykkes igjen og treffer Andreas, som dermed blir stoppet i å ta sitt fjerde frikort på rad. Jan Tore ligger nå utsatt til, og Hallgeir, som har ligget i skjul til nå, melder seg omsider inn i kampen. Hallgeir lykkes i sin taktikk med å holde seg i skjul lengst mulig, og han vinner kampen om det siste frikortet. Bra jobba, krigere. Støren, det var moro. Hvordan gikk det? Jeg hører bare dame paintball. Dere lå jo bare der. Gratulerer selv. Jeg fikk så dårlig posisjon med en gang. Hva skal jeg ha til å trege meg? Hallo, folkens. Veldig bra krige, alle sammen. Så ut som dere syntes det var gøy. Det er to frikort. Lene? Ja. Gratulerer. Veldig bra. Takk. Og krigeren fra Trøndelag, Hallgeir. Gratulerer. Veldig bra. Nå skal dere komme dere ned til leiren og få i dere litt mat og få dere litt søvn. Så møtes vi i morgen til utvelgelse. Haha! Ja. Legg på grillfesten. Skal du ta den? Er det pølsefest? Jo. Det her var godt etter en spennende dag. Jeg håper jeg er så sykt. Særlig gutt. I dag så er Andreas helt på bunn. Og det er fordi at han er i en allianse som er mot meg, det vet jeg. Så han ville ha merket. Og så får de konkurrere om hvem som skulle toppe. Han Andreas eller Trine er en av dem som fikk. Til nå har dere merket tre personer. Nå skal dere merke den fjerde og siste personen. Lene og Hallgeir, dere har frikort og kan ikke bli merket. Dere er sikre å være med videre på tur. Det er én ting dere skal vite om denne utvelgelsen. Og det er at den personen av de merket som får flest poeng, vil få en fordel med seg inn i neste konkurranse. Og dette får betydning for alle. Vær så god, da kan dere hente stemmebrettene. Den fjerde personen som eventuelt blir merket, håper jeg ikke er Hallgeir. For han er sterk og utholden og en hard motstander. Det er veldig vanskelig å si hvem jeg vil ha med i denne merket klubben. Jeg håper egentlig det kan bli en som ikke er kjapp og sterk. Den jeg har merket nederst, det er da en sterk kandidat. Det er jeg fullstendig klar over. Og jeg må bare forberede meg, både psykisk og fysisk, på det.
I dag stemmer jeg rent taktisk på Andreas nederst. Helt øverst ligger Jan Tore med 10 poeng, og håper han får med seg den fordelen videre i konkurransen. Da kan dere komme med stemmebrettene. Da har jeg talt opp stemmene. De to som har lavest antall poeng er Andreas og Jan Tore. Så den som er den fjerde og siste merka er Andreas. Der satt han. Ja, det har jeg jo visst helt gjort. Det er ikke noe gøy å bli merket, men det har jeg jo visst fra første utvelgelse at det måtte jeg ha frikort for å ikke bli. Har du hatt frikort i alle områder da? Ja, ja, men det har jeg jo trengt også. Ellers hadde jeg jo ikke ut for lenge siden. Ja, det kan jo være. Det er vel ikke kan være, det er vel ganske sikkert. Nå regner jeg med at vi skal gjennom en tøff dag og en rekke tøffe oppdrag. Jeg håper vi greier det. Jeg har jo ikke tenkt til å gjøre annet enn å gi det jeg eier og har. Her i Sognefjordens fantastiske omgivelser skal 10 deltakere bli til 9. 4 deltakere er merket, og disse 4 skal kjempe om hvem som skal få bli med videre mot 71 grader nord. Den som taper konkurransen blir den aller første som må reise hjem. Denne konkurransen blir viktig for meg. Denne gangen så gleder jeg meg faktisk. Jeg er glad for å komme i gang med en konkurranse. Jeg synes det er kjempegøy. Nå vil jeg vinne det her, altså. Dere 4 som er merket skal nå kjempe om hvem som skal få være med videre på tur. Men dere skal ikke konkurrere alene. Dere skal velge dere hver deres medhjelper. Den dere velger vil være fysisk sterk, flink til å takle stressa situasjoner, og sist, men ikke minst, være villig til å offre alt for at du skal være med videre på tur. Den dere velger skal også være av det motsatte kjønn. Trine, du hadde flest poeng ved den siste utvelgelsen. Derfor skal du velge først. Hvem velger du? Jeg velger Tarjei. Jeg valgte Tarjei fordi at han stoler jeg mest på. Det er vanskelig å si akkurat hvem som er best når det gjelder, men jeg har gjort et godt valg. Jørgen, du hadde nest flest poeng. Hvem velger du? Da er det Kristin. Jan Tore, hvem velger du? Jeg velger Lene. Og Andreas, hvem velger du? Jeg tar med Wenche, ja. Dere 8 skal nå konkurrere parvis i en todelt konkurranse. I den første delen skal dere ta dere 500 meter inn i fjellet her, løse en oppgave og så tilbake. Og på veien skal dere ha med dere hver deres ryggsekk som veier like mye som halvparten av deres egen kroppsvekt. Det laget som bruker kortest tid får starte først i andre del av konkurransen. Da kan dere gjøre dere klare. Lykke til! Takk. Takk. Alle vil ha ut Andreas, så jeg håper at Wenche saboterer litt grann der, sånn at jeg går videre. Jeg er rimelig bombesikker på at vi er det sterkeste teamet her. Da Wenche vil ha Andreas ut, tar jeg vel at Trine ut. Det eneste som kan være utfordringen, det er han Jørgen og Kristin. For jeg vet at hun vil at han Jørgen skal gå videre. Senere i 71 grader nord. Klar, ferdig, gå! Ja. Nå er det bare å gi full guffe. Jeg tror vi kommer til å vinne. Nå håper jeg du er jævlig god i matte. Jeg er koldere på maten. Nei! Jeg tipper Anniken går i vann først.
Den som bruker lengst tid på dette, blir den aller første som må reise hjem fra 71 grader nord 2009. Pusling under stress, det er dårlige greier. Det her kommer til å bli blytung. Bare ta oss en pust i bakken også. Her er vi på den igjen. Oi, nå er det jævlig jevnt. Hjelp meg! Deltakerne befinner seg nå ved Leirdøla kraftstasjon i Jostedalen. Her skal de fire merkede ut i sin første kamp om å få bli med videre mot 71 grader nord. Den første konkurransen består av et løp over to tunge etapper, som starter fra Leirdøla kraftverk sitt laveste punkt, og som bringer deltakerne alle høydemeterne opp til det øverste punktet, Tunsbergsdalstammen, som ligger 500 meter over havet. De fire merkede har valgt hver sin makker, som skal hjelpe dem i kampen. Jeg valgte Kristin fordi vi har hatt eller stolt på hverandre veldig frem til nå. Og hun har jo selv sagt at hun er keen på å ha meg med videre. Så da tror jeg det kunne være et bra valg. Men når jeg ser at det er helikopter og høyder, så kan det bli spennende fordi hun har veldig høydeskrekk. Gi gass! Lene gjør det ytterst for meg. Hun er i den alliansen som er med Tarjei, Hallgeir og Lene og meg. Da. Så det stoler jeg på. Nå er det bare å gi full guffe. Jeg tror vi kommer til å vinne. Er dere klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Ja! I løpets første del skal lagene ta seg 500 meter nedover tunnelen som fører dem inn til kraftstasjonens turbin. Her skal de sette sammen et puslespill av Luster sitt kommunevåpen før de får fortsette opp igjen. Tunnelen har en stigning på 10%, så veien tilbake er tung, særlig med de ekstra tunge sekkene de har på ryggen. Hver av deltakerne må nemlig bære med seg en ryggsekk som veier halvparten av sin egen kroppsvekt. Vel ut av tunnelen venter et helikopter som løfter dem til stedet der det første målet befinner seg. Tida de oppnår i første del av løpet avgjør differansen de skal starte med i jaktstarten i andre del. Andreas og Wenche, er dere klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Blir det bedre hvis jeg legger noe annet? Nei, stor. Det var veldig godt å se at Jan Tore og Lene holdt på med oppgaven da vi kom ned. For da regner vi at de hadde brukt litt tid på dem, og det er bare god mulighet for oss til å prøve å hente noen minutter. Vi har fått en ganske god start. Det gikk veldig fint. Beina til begge to er gode. Det kan godt hende de andre knepper inn noen minutter på puslinga, men da skal de ha litt flaks og være veldig flinke. Ja! Inn der, inn der, inn der! Nei, hva da? Hva sa? Nei! Yes! Yes. Dette er bedre å få til nå. Hva er det her? Puslinga da, hele revva. En treåring kunne gjort det bedre enn dette. Men vi kommer til å gi alt. Det er ikke over ennå.
Ok, Trine og Tarje, er dere klare? Ja. Ja. Klar, ferdig, gå! Der, ja. Det var 20.05. Å, bra! Yes! Lena gjør en kjempejobb. Det er hun som holdt meg i gang med løpinga og pushet meg. Hun er jo mye lettere person. Jeg hadde en sekk på 48 kilo. Sånn er det å være feit. Så det kan jeg bare takke meg selv for. Der ja, 44.10. Det var litt tregere. Hva som har skjedd? Vi kan ikke pusle. Kan ikke pusle. Nei, vi kan ikke bruke hodet. Kålhoder. Vi får se hva det holder til, dere får bare sette dere ned sammen med de andre. Pusling under stress, det er dårlige greier. Så jeg tror vi henger litt etter nå. Jeg har flyskrekk og er veldig redd for høyder. Jeg vet ikke hvorfor, men det er bare veldig unaturlig for meg å være så høyt over bakken. Håper jeg kommer gjennom det. Jobbe helt inn. Bort der. Der, ja. 24-27. Det var ikke verst. Kom igjen, nå. Der. Bra. Det var 25-01. Bra jobba. Konkurransens første del ga en tidsdifferanse mellom lagene som avgjør rekkefølgen for jaktstarten på den neste etappen. Andreas brukte kortest tid. Han og Wenche skal starte 4 minutter og 22 sekunder før Jørgen og Kristin. Så følger Trine og Tarjei 34 sekunder etter. Mens Jan Tore og Lene brukte så lang tid på å legge puslespill at de starter hele 24 minutter og 5 sekunder etter Andreas og Wenche. Ok, folkens. Her starter andre og siste del av konkurransen. Herifra skal hvert par slepe med seg en tømmerstokk opp til meg i mål. Cirka 5 kilometer lenger opp. Og underveis vil dere møte oppgaver som kan gi dere mer vekt eller mindre vekt. Og dere skal starte etter jaktstartprinsippet. Det betyr at dere starter med den tidsdifferansen dere hadde etter første del. Den merka personen i det vinnende paret er sikra å være med videre i 71 grader nord. Og i tillegg vil det vinnende paret kunne ta med seg 2 av de andre hjelperne på en ekstra behagelig overraskelse i kveld, som er å bo inne i varme, myke senger i en rorbu som har boblebad. Så da ønsker jeg dere bare lykke til og god tur. Takk. Det med at vi har fått en ekstra premie gjør at det hjelper en gi litt ekstra gass, tror jeg. Akkurat nå så har jeg det ganske vanskelig, for det er en perfekt oppgave for meg. Jeg er sterk i lårene, men jeg liker ikke at Andreas bare skal komme glatt igjennom det her. Han er dyktig, men han er bare et sånn irritasjonsmoment i gruppa, og vi vil bare ha han ut. Jeg har jo lyst på denne premien også. Nei, jeg har det vanskelig nå. Det her kommer til å bli blytungt. Jeg har kjent på den stokken, og den er ikke lett. Så det her blir en prøvelse.
Løypa er 5 kilometer lang og bringer de 300 høydemeter opp til Tunsbergsdalstammen. Vi møter på første oppgave etter 1,5 kilometer. Andre oppgave følger 1,5 kilometer senere. Så bærer det videre frem mot mål ute på demningen hvor jeg venter på dem. Den av de merka som kommer først frem til meg er sikret plass videre mot Nordkapp. De andre må belage seg på å kjempe videre om fortsatt plass i 71 grader nord. Andreas og Wenche, er dere klare? Så klar som vi kan bli. Ja. Lykke til. Tusen takk. Klar, ferdig, gå! Takkes! Hører du at du henger noe i sekken nå, eller drar du alltid igjen? Nei, jeg henger mest. Jeg bare støtter den. Det kommer til å bli beintøft, for det er såpass langt, og det krever sinnssykt mye krefter igjen her. Jørgen og Kristin, er dere klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Det verste som kommer til å skje, det må være at den ikke klarer de oppgavene underveis. At den fortsatt må dra på den store stokken oppover de 5 kilometerne. Ok, Trine og Tarjei. Ja. Klar, ferdig, gå! Stokken er litt opp. Sekken. Det blir lang bakke. Jeg kjenner ingenting. Jeg har ikke noe vekk. Utgangspunktet er ræva. Vi ligger på siste plass med, jeg husker ikke, 20-24 minutter. I denne bakken her så skulle jeg helst sett at Jan Tore og Lene kom først til toppen. Men det tviler jeg sterkt på kommer til å skje. Jeg tror vi må satse på å ta det her. Det der er stopper seg selv. Det er beina. Vi må bare gå i et tempo som ligger under siden her nå. For det stivner beina, så er det kjørt. Å, det skal bli så deilig. Deilig. Kom inn, Alene. Jan Tore og Lene, er dere klare? Ja. Ja, men. Klar, ferdig, gå! Yes. Den første oppgaven består i å finne navn på matvarer i en kvadrat med bokstaver. Hvis de finner alle ordene, får de kappe 1 meter av tømmerstokken. Jeg tror vi kommer til å bruke litt tid på stasjonene og løse oppgaver. Jeg håper vi kan greie å kvitte oss med litt vekt der. Det hadde vært rett og slett sabla deilig. Under skal dere finne ord, både horisontalt og vertikalt, som skal ha noe med mat å gjøre. Ja. Finner dere 25 ord, kan dere kappe av 1 meter på tømmerstokken. Har dere færre enn 25 ord, vil dere måtte ta med en pose og par ord vi mangler. Bommer. Ikke mer enn det. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mos. Asparges. Pasta. 20, 24, 24, 25. Ja, det må vi ha. Andreas og Wenche finner alle ordene og kan fortsette med en kortere og lettere stokk. Vi må prøve å finne ord horisontalt, vertikalt. Som skal ha noe å gjøre. Noe med mat å gjøre. Står noe mer? Men driten! Herlig. Nå håper jeg stokken blir lettere. Dette veier sikkert 15 kilo, i hvert fall. Kjenn de andre også. Går vi. Hva har du nå? Vi mangler ett. Linser, linser. Ja, eller linse. Linser. Ja. Yes. Da er det 25. Navn. Dette er tungt. Svært tungt. Men vi holder på. Bare ta oss en pust i bakken også. Her er vi på den igjen. Det vandre spreker. Forløpig så går det bra for min del. Jeg må bare backe opp han her. Gamle far. Men han klarer seg fint forløpig. Så yes, vi får se. Det ligger der, bak da. Kjempebra. Andreas og Wenche ligger litt foran. Men fikk jeg en boost nå, altså. Hæ?
8 rødre? Ja, men da har vi 25 år, da. Ja. Det må jo være riktig. Vi ligger litt etter Trine og Terje, som er det nærmeste til oss nå. Men de to sammen er jo team ADHD, da, for de er jo kretsmestere i alt. Ja. Nå taper de tid på laget. Der. Men vi sparer krefter nå. Nå ser vi Wenche og Andreas 100 meter foran oss. Og det var skikkelig deilig å ta de nå. Får du seg en overraskelse, synes de. Nå kan jeg se en plass. Oi! Oi, oi, oi. I neste oppgave gjelder det å tenke logisk. Det er 6 oppgaver som består i å finne fram til ukjente tall utifra ulike tallsammensetninger. Svarer de riktig på alle 6, får de kappe enda en meter av tømmerstokken. Svarer de feil, må de ta med seg opp til 4 poser på 5 kilo hver. Jeg er vel ikke noe mattegeni. 8 pluss 9. 17. Så x er 86. Nei, y er 86. Det må være 324. Ja, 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 det er rett. Yes. 42. Ok, ta den. Stemmer. Ja. Jeg tipper 20. Så er det 20. Nei. Trine og Tarjei klarer bare 2 av 6 oppgaver, og må ta med seg 20 kilo ekstra. Men de går ut i ledelsen. Ja, ja. Er du glad i stokken, eller? Jeg er veldig glad i stokken, men jeg er så spreket av at vi trekker den lett opp av her. Det har vært jævlig mye. Hæ? Det har vært jævlig mye. Du kapper den stokken. De andre... Tarjei og Trine har ikke klart å få det. De tar på ekstra kilo. Andreas har Wenche holdt på enda. Så begynner det å bli veldig jevnt. Helvete, altså. Det er ikke så bra. Jeg visste om det. Yes. Andreas og Wenche får bare 1 feil på oppgavene, og slipper unna med 5 kilo ekstra. Det ble en jævla sekk ekstra. Åh, så surt, altså. Ja, ja, ja. Nå ligger vi først, men vi har jo fått på 4, 5, 6 eller 7. I hvert fall en halv kilo ekstra. Pluss at vi ikke har fått tagda tømmerstokken igjen. Så nå er vi der vi startet. Men vi ligger i hvert fall først, da, så får vi se hvor lenge det holder. Ja, hvor holder det? Minus, bare minus 6. Hva skal den her være? Vi må finne differensen her. 62. Så er den minus 5. Så går den plusset på... Nei, søren. Jeg trodde jeg hadde det. Mens de 3 andre parene er oppe ved andre oppgave, ankommer Jan Tore og Lene den første. Oppgave. Nå er vi i hvert fall for 20. Anis. Anis, jo, det var jo anis, ja. Herregud. Ja, men nå er vi 25. Siden det er 25 år, kan det klappe 1 meter på tømmerstokken. Vi har funnet 25 år. Ja, så. Å bli kvitt en meter, det blir en befrielse. Da går det lettere oppover. Skal vi stå på? Det gjør vi. Håper noen av de der jentene sprekker. I hvert fall Kristin, hun ute dutte jenta der. Jeg tror hun har en svak smertegrense, så Lene har gutsen, og jeg har gutsen, så dette skal vi ta igjen. Ja, skal vi bare ta det? Jeg er litt på meg. Fryser jeg. 3? 3, 3, 3. Kom igjen nå. Ja! Det er så bra! Hva faen, det gjør jeg ikke. Ok, her da. Tror hun er litt flink. Ja, er det nå? Ja, den er ikke feil, ja. 7. Skal jeg etterpå 7 eller 6? Eller? Nå skal vi se. 7? 4. Ok, da får vi pynte sekken litt, da. Ja, vi tar bort her. Til tross for Kristin sine evner, klarer de bare 2 av oppgavene om å fortsette med alle posene. Det her var ikke en oppgave for oss, eller?
2 av 6, det her. Nei, det er drittrykker. Kommer du nok ikke til bobber på det her? Nei. Akkurat nå så er jeg litt småbekymret. Jeg er så dårlig på oppgaver, og han er ikke noe bedre på oppgaver. Så det her blir vanskelig. Nå håper jeg du er jævlig god i matte. Jeg er kolde på maten. Nei. Jo. Det kan ikke være det. Ikke ta den, nei. Åja, det her er noe sånn sudoku eller noe sånt der. Det er noe der. 7, 1. Nå løser du det, så tar jeg på meg, så tar jeg på meg her i bukser. Jeg er helt på trynet, og han er jo enda verre, så det... Ja. Vi bruker alt for lang tid på det der. Å drive og tenke. Ja, det får bare være. Jeg får bare bære. Oppgave 5 er 16. Ja. Og på 6'eren er det 3. Hvor mange hadde feil da? 1, 2. Da klarte vi 2 av 6. Faen nå at vi ikke tenkte på det. Jeg trodde det var nye oppgaver bortover der. Kom, da skal vi ha med oss. En sandsekk. Det har vært 4 sandsekker. Det er jo det som er igjen. Nå er jo bare motivasjonen min å få han i mål, så jeg er fornøyd. Å få den premien med at du er sikret videre, der er Lena og meg sjansløse. Men jeg tror Terjei og Trine er sterke, så jeg tror faktisk dem tar det. Så jeg håper at dem tar oss med på spa, for ja. Så vi havner på samme boblebad. Jeg elsker å motbakke. Det er det beste jeg vet. Og Trine viste jo at hun kan speede på oss, så her tror jeg vi har store sjanser til å vinne. Stokken, det røyk. Røyk hele greia? Ja. Hva gjør vi nå? Ta en stokk etterpå. Ta bare ut den der. Faen, jeg mistet jævla buksa, vet du. Nå har den da. Løfte på 3. Ja. 1, 2, 3. Fy faen! Ja. Hjelp meg! Ja, jeg holder. Ja, jeg har meg. Mindre stokk, altså. Ingen kappa? Hæ? Ingen kappa? Nei. Bare en. Ikke en. En, ja. Ja. Jævlig frøst, altså. Du er bak i sekken. Kom her. Ja. Å, unnskyld. Vent da, jeg strømmer her nå. Bra. Der. Ja. Vi akkurat forbi de. Så er det gud først. Så dette her kan hende går. Hva er det som går frem nå da? Det er rødt. Hva er det? Nå er det jævlig jævlig. Senere i 71 grader nord. Jeg tipper Anniken går i vannet først. For jeg orker ikke den fyren lenger. Formen er fin. Den som bruker lengst tid på dette, blir den aller første som må reise hjem fra 71 grader nord 2009.
Jeg tipper Anniken går i vannet først. For jeg orker ikke den fyren lenger. Oi, nå er det jævlig jevnt. Den som bruker lengst tid på dette, blir den aller første som må reise hjem fra 71 grader nord 2009. Deltakerne befinner seg nå i Leirdalen i Luster kommune. De fire merkede kjemper om videre plass i 71 grader nord, og er på vei i mål i den første konkurransen. Andreas og Wenche har nettopp tatt igjen Trine og Tarjei, som sliter med ekstravekta de måtte ta med seg. Formen er fin. Wenche? Ja. Ja. Formen er fin. Ha bra. Er det greit? Ja. Bra. Bare snakke med deg hvis det blir... Bare ikke mas. Nei. Her ser vi målet. Her er flagget. Det er 4, 5, 600 meter. Det er ingenting, Wenche. Forbaska. Gratulerer, Andreas. Du er sikker å være med videre. Ja da! Nå blir det dusj! Ja! Herlig. Wenche som makker, hun er veldig behagelig. Jeg er ikke helt sikker på om hun var veldig keen på å hjelpe meg veldig for å vinne. Men å være garantert med videre, det var en stor seier. Det er det viktigste jeg har gjort her, helt klart. Veldig bra. Det holdt nesten. Det var close race, da. Ja, jeg mistet magebeltet mitt. Ja, utrolig bra innsats. Gratulerer med andreplass. Takk. Takk. Det smaker ikke akkurat som gull. Svært, altså. Jeg var forferdelig skuffet om jeg hadde teten ut fra siste oppgaven der, og jeg var helt sikker på nå å dra med i land. Så ryker magebeltet til Trine. Jeg er skuffet, ja. Wenche kunne ha sabotert konkurransen, men det har jeg tydeligvis ikke gjort. Men da vet man litt hvor man har Wenche-en også. Man kan kun stole på seg selv her, ingen andre. Den teknikken at du gitt som kuer bortover der med stolpen. Jeg klarte ikke å sabotere, for han er sterk, og han fortjente denne seieren. Nå er det mange som vil ha det ut, da. Du prater jækla mye, og... Jeg vet det. Men jeg lover at jeg skal... Se meg litt på det. Sette meg ned. Det er egentlig sånn innerst inne, så her er jeg lyst til å ha med folk som er bra folk, da. Det hadde vært gøy om bestemannen vant. Bra jobba! Jeg har aldri vært så bra på det der, Per. Så hyggelig, da. Er det Roger? Da er det mål. Gratulerer! Kjempebra! Bra jobb, Margot! Det er helt knekt. Du har jo bra tempo for det. Ja. Kom igjen! Bra jobb, Jan Tore! Veldig bra, Lene! Bra! Du, kos. Fy faen, du dro meg gjennom dette. Veldig bra jobb alle sammen. Jeg er mektig imponert. Og mest imponert er jeg selvfølgelig over Wenche og Andreas, som vant. Gratulerer med seieren. Takk. Det betyr, Andreas, at du er sikret å være med videre på turen. Dere tre andre merka, dere må forberede dere på å kjempe videre i morgen og stille med skjerpa hoder. Andreas og Wenche, dere skulle få lov til å velge noen som skulle få være med dere og dele premien. Har du bestemt deg, Andreas? Det har jeg. Jeg vil veldig gjerne få lov til å ta med Kristin og Tarjei opp i de rorbuene, siden de har jobbet like hardt som oss. Så bra. Gratulerer, Kristin, og gratulerer, Tarjei. Takk, takk. Nå vil jeg at dere skal pakke sammen sekkene deres, komme dere ned til leiren og få litt hvile og litt mat. Så ses vi igjen i morgen tidlig. Åh,
Fy søren, altså. Det her så helt nydelig ut. Tusen takk, Andreas. Kjempebra at jeg fikk være med. Det er helt fantastisk å få lov til å komme inn et sted. I hele tiden jeg har vært med dere her, så har det vært med en av mine største frustrasjoner. Det at vi aldri kommer inn. Badet sist vi badet var i elva i iskaldt vann, så det her var superdig, altså. Nå er jeg lykkelig. Store bokstaver. Nå gjelder det å finne beste plassen til guttene. Går det an å sove uten sovepose? Ja, fy faen. Ja, hva som skjer i dag? Det vel... Først må du hjem. Ja, bare smør igjen. Jørgen, Jan Tore og Trine. Ja. Det er en av de som ryker i dag. Jeg håper det er Jan Tore. Ja, jeg håper det. Se, der kommer de! Hei! Hallo! Å, det lukter helt deilig bort hit! Det var veldig rart å søve i seng, altså. Vi har sovet i vår egen svette. Nei, det var så skuffende. Hallo! Hallo! Var det deilig? Jeg har ikke lukt noe godt. Hallo! Se deg, ja! Hæ? Du har en fisk av håret også! Skal på bil, liksom! Rett der, da! I dagens konkurranse har jeg laget en 71 grader nordversjon av Hangman. Og reglene er greie. De merka deltakerne skal velge seg hver sin medhjelper, som skal henge i flere tau i denne riggen her. 8 meter over vannet. Og jeg skal stille de merka deltakerne spørsmål. Og for hvert feil svar, så kapper jeg et tau. Den som til slutt har sin medhjelper hengende, er sikra å være med videre mot Nordkapp. Hallo, folkens! Har dere sovet godt? Ja. Hvordan er kroppen etter i går? Gode. Bra. Er dere ikke litt stive og størle? Nei, litt større du er, da. Er litt størl? Ja, takk. Ja, om dere er litt størle og stive, så er ikke det så farlig. For i dag skal dere stort sett bare henge litt rundt her i Skjolden. Det er klart for den nest siste konkurransen som skal avgjøre hvem av dere som skal reise hjem i dag. Trine, Jørgen og Jan Tore, dere skal velge dere hver deres medhjelper. Og dere kan velge blant alle de andre. Og det spiller ingen rolle om dere velger en gutt eller jente. Men det kan være en fordel om den dere velger kan være litt sprellemann. Trine, hvem velger du? Ja, da velger jeg Anniken. Jeg var ganske sikker på at jeg ikke skulle bli valgt på noen fysisk test. Men når det var sprellemann som var greia, så var det ikke sånn overraskelse at det ble meg. Da, da forsto jeg litt tydelig hvordan folk oppfatter meg i gruppa. Jørgen, hvem velger du? Jørgen Andreas. Jan Tore, hvem velger du? Jeg velger Hallgeir. Ok, da kan dere seks bli med meg. Jan Tore valgte meg for at jeg er helt pigg nå og slapp på jorden i går. Så det var jo ikke så rart at den valgte meg. Her var det snakk om sprellemann, og det er et oppdrag hvor jeg nå må prøve å hjelpe Jørgen videre. Og jeg er klar for å gi alt for Jørgen. Det er ikke noe problem i det hele tatt. Det ville jeg stort sett gjort uansett. Velkommen til Hangman, folkens. Takk. Dette har jeg gledet meg til lenge. Dere skjønner kanskje ikke helt hva det går ut på, men jeg skal forklare. Jeg skal stille dere merka spørsmål. Og hjelperne deres skal henge i denne riggen her, 8 meter over vannet. Trine, du kom opp til meg på demningen som nummer 2. Derfor skal Anniken være festet i 6 tau. Jørgen,
Du kom som nummer 3, og derfor skal Andreas henge i 5 tau. Og Jan Tore, du kom sist, så derfor skal Hallgeir være festet med 4 tau. Og for hvert feil svar dere merket avgir, så må dere løsne et tau. Og det siste tauet, det kutter jeg. Den som til slutt har hjelperen sin hengende i tauet, er sikret å være med videre på tur. Og dere to andre må forberede dere på å kjempe videre. Er det forstått? Ja. Da kan dere gjøre dere klare. De merkede blir stilt forskjellige kunnskapsspørsmål. Svaret skriver de på hver sin tavle. Svarer de feil, må den de har hengende over vannet fjerne ett av tauene de er festet med. De som henger i riggen kan hjelpe til å svare hvis de vil. Jeg og Anniken er enige om å bruke tegn. Ellers så prøver jeg å lese Anniken så godt jeg kan og prøver å forstå det hun vil fortelle meg. Hun er 8 meter over havet. Jeg tipper Anniken går i vannet først. Og så går Andreas, og så står jeg en som vinner. Jeg tror vi blir ganske jevne på quizen. Det er spesielt hva en spørsmål vi får, og ja, tema for spørsmålet. Er dere klare? Ja. Her kommer første spørsmål. Er smolt betegnelsen for lakseyngel? Ja eller nei? Da kan dere snu tavlene. Svaret er ja, så Jørgen hadde rett. Trine og Jan Tore hadde feil. Det betyr at Anniken og Hallgeir løsner et tau. Neste spørsmål. Hvor langt er det å kjøre bil fra Lindesnes til Nordkapp? Hallgeir, hvor langt er det å kjøre bil fra Lindesnes til Nordkapp? Det er 1100. Da må dere vise brettene. Svaret er 2518 kilometer. Det betyr at alle hadde feil. Løsne et bein til. Neste spørsmål. Hvor lang er en nautisk mil? Da kan dere vise brettene. Svaret er 1852 meter. Jan Tore, du hadde rett. Det betyr at Trine og Jørgen hadde feil. Seileren? Jeg er flau, ja. Jeg driver med seiling, altså. Jeg klarer å levere det greiene der. Jeg vet jo egentlig. Jeg tror jeg var stresset. At det går an å drite seg maks ut. Anniken og Andreas, løsne et tau. Er tregrensa lik over hele landet? Ja eller nei? Fem sekunder. Hallgeir, tregrensa lik over hele landet? Da kan dere snu brettene. Svaret er nei, så det er riktig på Trine og Jørgen. Jan Tore, det var feil. Og det betyr at Hallgeir løsner den siste armen. Ja, Jan Tore, et feil svar til nå, så ryker Hallgeir i vannet. Greit det. Svarer Jan Tore feil på neste spørsmål, må han ut i en ny konkurranse om sin videre eksistens i den aller siste konkurransen. Neste spørsmål. Er slimålen Norges nasjonalfisk? Ja eller nei? Da kan dere snu brettene. Svaret er ja. Alle hadde feil. Og det betyr at jeg må kutte ned Hallgeir. Er du klar, Hallgeir? Nei. Ja.
Hvilke to norske fylker er innlandsfylker? Da kan dere snu tavlene. Oppland og Hedmark er riktig svar. Trine, riktig. Jørgen, feil. Andreas, du må løsne den siste armen din. Andreas henger nå bare i ett tau. Hvis Jørgen svarer feil på neste spørsmål, er Trine sikret videre plass i 71 grader nord. Hvilken isbre er Norges sjette største? Da må dere snu tavlene. Begge er blanke. Svaret er Hardangerjøkulen. Gud, klarte jeg det? Nå er jeg letta for at jeg er videre. Det er egentlig så ikke godt å få meg ennå. Jeg må bort i lavvån og tenke litt og høre at vi skal ut på nytt oppdrag og skjønne at jeg faktisk er videre. Så jeg var skikkelig nervøs på slutten. Herlig! Bra! Ja. Jeg beklager at jeg greier det. Den irriterer meg. Jeg fikk ikke så mye hjelp fra Hallgeir på det jeg lurte på. Men nå ser jeg bare fremover mot den neste konkurransen, og da skal jeg trå til å slå Jørgen. Det er en bra innsats, men fy faen, jeg er flau på dansen. Det er mulig. Jeg er så flau over det. Ja, det skjønner jeg godt. Det er en ny mobbofri i Norge, så er det for meg. 1,852. 1,852. Nei, synd da. Jeg er veldig nervøs, da. Og spent av hva som kommer til å skje fremover nå. Det er 50-50. Så er det... Nå er det to be or not to be. I den siste avgjørende konkurransen skal Jan Tore og Jørgen få testa sine mekaniske evner i et tannhjulpuslespill. Her skal de plassere tannhjulene sånn at de ved å vri på dette hjulet får flagget til å stå rett opp. Den som bruker lengst tid på dette blir den aller første som må reise hjem fra 71 grader nord 2009. Du er ikke fornøyd før du er på toppen av Nordkapp. Det er det som er målet. Det er derfor du har meldt deg på for å vinne. Så jeg håper jeg klarer i hvert fall lenger enn dette her. Det hadde vært ålreit. Jørgen, han er jo ung da. Jeg er jo 40, og han er vel bare noen år 20. Så selvfølgelig så frykter jeg han. Men jeg får stole på rutinen min. At jeg er allsidig og at jeg skal ta han. Jan Tore og Jørgen, for en av dere, er 71 grader nord snart over. Hvem det blir, det skal vi finne ut nå. Her blir det øye for øye og tann for tann. Oppgaven dere skal løse krever et klart hode og en viss sans for mekanikk. Er dere klare? Ja. Puslespillet har kun én løsning. Alle tannhjulene må benyttes og må plasseres på rett pinne for at flagget skal kunne reises. Klar, ferdig, gå! Alle de tannhjulene skal på, så jeg tror det er veldig avgjørende å ikke stresse. Stresser kan det fort bli mye armer og bein og gå litt i sur. Det jeg tror jeg må passe på her nå, som gjør at jeg har en fordel, er at jeg må se an delene være rask. Hvis jeg eventuelt gjør en feil, det er å bytte fort, prøve nye metoder, så jeg får prøve å få speed i dette her. Jeg har ikke lyst til å ryke ut, så jeg gir det jeg kan, jeg, for å være med videre. Jan Tore har jo jobbet en del på byggeplass, så han har sikkert vært borte i noen av de greiene her før. Men det er helt nytt for min del.
da! Bra. Det blir spennende her. Jeg føler jo på meg at Jan Tore ikke kan ta på det her. Jeg håper det Jan Tore som ryker ut, for jeg orker ikke den fyren lenger. Jeg synes Jan Tore behandler meg litt som en drittunge. Han snakker til meg på en måte som er litt nedlatende. Han sjefer rundt omkring og er kanskje litt mannsjåvinistisk. Jeg vil ikke at han skal være her lenger. Her oppe er Jørgen vinner. Det er han jeg vil ha med meg videre. Hvis Jørgen ryker nå, så er det nok mer usikkert for meg enn om Jørgen blir, for det er en spiller som jeg har med meg i forhold til en jeg har mot meg. Dere har vært på tur sammen i nesten to uker, og i løpet av de dagene så har dere opplevd utrolig mye sammen. Derfor har dere blitt godt kjent, på godt og vondt. Fire av dere har opplevd å være merket og kjempa om å være med videre. Andreas, du vant den første konkurransen, og Trine, du vant den andre. Til slutt sto det om deg, Jørgen, og Jan Tore. Jan Tore, gratulerer, du er med videre i 71 grader nord. Jørgen, du må ta farvel med gruppa og reise hjem. Yes. Nå har jeg jo tapt hver eneste konkurranse jeg har vært med i. Jeg har vært veldig nær ved å bli stemt hjem. Så det var jo morsomt nå at jeg tok Jørgen i den siste konkurransen. Da. Du klemmer meg 3 minutter, du bare. Så det var ikke altså. Skal gjøre det. Vi ses. Det gjør vi. Ja, Jørgen. Hva synes du om det her da? Ja, det er bittert. Utrolig bittert. Er det noe du kunne gjort annerledes? Ja, jeg kunne latt være å få et jernteppe på en nautisk mil, for å si det sånn. Det er kanskje mye vært gjort, men det var noen andre spørsmål her også som jeg ikke klarte, så noen var den første, og jeg ble første. Jeg skal gi deg en siste oppgave, og du skal velge leder for resten av gruppa på det neste oppdraget. Hvis de klarer neste oppdrag, så vil den du velger som leder få frikort. Hvis ikke de klarer det, så vil det ha en negativ konsekvens for den personen. Hvem velger du? Oi. Det står mellom to personer. Det er enten Andreas eller Kristin. Ja. Må velge en. Å, det er vanskelig. Jeg gir det ledervervet til Kristin. Ok. Så du satser på at hun klarer å lede gruppa til et vellykket oppdrag, så hun får frikort? Ja. Ok. Takk skal du ha. Så ønsker jeg god tur hjem. Takk for det. Ha det bra. Ha det fint. Nå kan du stemme på din favoritt. Den mest populære deltakeren vil bli påskjønnet med hele 100 000 kroner. Vinneren vil bli annonsert etter den store finalen på Nordkapp. Gå inn på tvnorge.no og stem. Det er rart at Wenche først springer, og så han etterpå. Hva er det som har skjedd? Det er en skikkelig kjip situasjon å være i. Den som har fått færrest poeng om å reise hjem i dag er